Hitte 3. Bane 0, Johanne Heines Pettersen. 1, Elise Skjeveland. 2, Helle Agnete Nordvang. 3, Marie Øseth. 4, Susanne Berg Olsen. 5, Ida Jordan. 6, Ingrid Elise Berge Jensen. 7, Katinka Rosve. 8, Emilie Nilsen Solheim. Ekstremeter fri finalister, herrene. Niklas Snøykowski, Runar Borgen, Markus Lie, Gard Kvale, Marius Solås Rødland, Kristian Tormor, Bjørn Lyvold, Øystein Hetland, Marco Adamo Homstad, Sondre Kalle. Første reserve, Ole Martin Re, andre reserve, Erik Tobias Solnes. Det krevdes 53-70 for å gå til finalen i fjor. Blant de 8, 53-40. Og det ga ikke mer enn annen reserveplass og 12.-plass totalt i år. Herlig. Ullensaker-svømmernes Camilla Rimreide, 34-58 og 15-47, påmeld på 2-42. Da har hun 2-27 på den siste 100 meteren for å straffe sin kortbane på veldig tid. Det er jo 200 meter butterfly, som kollega Pedersen pleier å si. Den avgjøres på siste 50 meter. Det gjør faktisk alle distanser og alle øvelser. Men det har tendens til å bli mye større utslag på fly. Det er gjerne hvor fort og med hvor lite spenning du kan svømme den tredje lengden. Andre og tredje lengden. Kan du svømme de fort og med lav spenning, så har du både rytme og kreften på slutten. Var det 42-8. Skal hun ikke noe særlig over 43 på siste for å klare seg under påmeldingstiden sin? Ja, hun kan godt svømme 43 høy, og det gjør hun da til de grader hun knuser kortbanepersen sin. Og inne på 37-55, det er 5 sekunder ned fra kortbanetiden. Grattis!